Ja, nu då får filma på positionen igen. Men jag måste koncentrera mig om hovedkamera. Så dere får se hovedvideoene dine. Kanskje da det blir tid til en annen video innimellom med mobiltelefonen og... Dette har i hvert fall ingenting med Ku Klux Klan i for de som tror det. Jeg skal forklare nærmere om det senere. Var det noen som hørte det eneste ord av det jeg sa der? Nei. Det er store problemer med nettet i Merida. Jeg får utsette de aller fleste videoene til morgen, men se litt ifra elven vår. Det har grodd litt igjen i kanalen gjennom parken vår foran akvadukten. Noe som tydeligvis fuglene setter stor pris på. Det ser jo ganske fint ut. Utsetting til i morgen, sa jeg. Jeg tror ikke det. Det blir utsetting til et annet liv. Nettet er sinnssvagt tregt. Noen har et sinnssvagt tregt liv. Er det noe som er kjedeligere enn å holde på med enarmede banditter? Jeg fatter ikke at noen gidder noe sånt, altså. En av de tingene jeg forstår enormt lite av i Spania, det er at spanjolene gidder stå foran disse maskinerne. Det ser bare så ekstremt kjedelig ut. Det er ikke noe å hente der. Du vinner jo ingenting. Du står og blinker og ser dumme ut. Nei, takker meg til et skikkelig gammeldags godt flipperspill. Ja, for bare å si det sånn, da blir ikke noe mer videoblogger på en stund. Det tar alt for lange tid å laste de opp. Jeg må prioritere disse daglige prosesjonsvideoene. Vi snakkes etter påsken. Ha en god påske. God påske. Kanskje denne videoen kommer etter påske, hva vet jeg, men god påske hvis han kommer i tide.